Ok, nå skal jeg over da. Nå har vi, jeg festet stenderen som er bortover der. Nå skal jeg da, har jeg da også målt da mellom den og under her sånn, sånn at det her, dette blir da overliggende rett rundt døra her. For å få dette til, selvfølgelig hvis jeg står her og skal skru, så blir det jo selvfølgelig litt sånn der opp og ned. Så det du kan gjøre, er å bruke, så skal du kutte for eksempel en liten bit av treverk, eller du kan bare sette for eksempel en liten hjelpende hånd her. Den her liker jeg veldig, så den liker jeg veldig godt. Hvis jeg, den kan jeg på en måte justere litt sånn som jeg vil. Kan sette så cirka der, for det er jo bare, egentlig bare en sånn liten hjelpende hånd. Eller bruke en stige eller hva søren, det er jo egentlig bare hva som helst. Legger den oppå der. Der. Gjør ikke noe om den er litt ut av kurs, for dette her handler bare rett og slett om å justere etterpå. Og så skal jeg da skru på undersiden her. Ok, det jeg liker å gjøre her nå, er at jeg liker, jeg så at denne her nå var ganske mye lengre, så jeg vet at denne skal lenger ned. Jeg vil egentlig senke den lavere enn det jeg egentlig skal ha, fordi jeg har hjelp noen her. Ta tommestokken ut. Kjøre på. Jeg vet at det er 30 cm som skal være der borte. Da liker jeg å gjøre sånn, og så liker jeg å sette opp et merke på 30 cm. Da vet jeg at den planken her skal gå dit. Litt av grunnen også for å ha det merket er veldig enkelt. Hvis du kommer kanskje bort i den her mens du skrur, så er det veldig kjekt å se det merket, at det er merket akkurat der den skal være. Så slipper du å ta målet en gang til, for alt tar tid å måle hvis du skal måle flere ganger. Så tar jeg og kjører den helt opp til akkurat der den skal være, og det er der. Det er derfor den her er så handy, at jeg kan bare justere den. Så nå er det bare å sette i skruet fra da denne siden her. Her altså, hold litt godt fast i dette her. Akkurat rett før den entrer, så vet du at du får 100% justering. Bingo!